I dag er det akkurat 2 måneder siden drapene i Baneheia i Kristiansand, uten at politiet har fått noe gjennombrudd i etterforskningen. Kristiansanderne legger ikke lenger utflyktene til Baneheia. På en solskinnsdag som i dag ville det vanligvis vært et yrende folkeliv ved stampene. Området for de fryktelige barnedrapene ligger nå nesten folketomt. En varm sommer gikk. Det var tørke på nyheter fra Baneheia. Det var en ekstrem nyhetshunger, fordi at det var så uforståelig for alle. Men informasjonsstrømmen var veldig knapp. Politiet gjør en god jobb da, når de skal lete frem biologiske spor på åstedet. Der finner de etter hvert et hår som er 3 centimeter langt. Etter mer enn 3 måneder med etterforskning fikk politiet i dag det svaret de har ventet på. Jeg vil si det sånn at det er i hvert fall stor sannsynlighet for at det er noe som tilhører noen som har med hendelsen å gjøre. Gjerningsmann? Ja. Nå skal spyttprøver tas av aktuelle kandidater. Så politiet utarbeider en liste på ledermannskap, politi og så videre, som det hadde vært i nærheten av åstedet. Og det har vi jo også skjønt, det at på den lista sto også flere andre personer, også Kristiansen og Andersen. Så får de en full match på Jan Helge Andersen sitt DNA. Da kan man jo tenke seg hvilken triumf man følte på politikammeret. Mellom klokka 12:30 og 13:00 i formiddag pågrep politiet Kristiansand de 2 kameratene, som nå er siktet for overlagt drap og voldtekt av Lena Sløgedal Paulsen og Stine Sofie Sørstrønen 19. mai. Pågripelsen av de to nå siktede skjedde på bakgrunn av at DNA-prøvene til den ene matcher med de tekniske prøvene fra drapsstedet. Vi hadde en treff på DNA på en av dem. Hva da med den andre? Den andre har vi forløpig ikke hatt treff på DNA, men også gjør oppmerksom på at vi avventer ytterligere biologisk materiale sitt undersøkelse. Vi har hatt det som en gjennomgående sannsynlig teori i arbeidet, at vi snakker om 2 personer. Det har vi ikke kunnet være sikre på før vi nå har fått det konstatert. Nesten samstemt er de første reaksjonene blant folk i boligområdet Eg og hos andre som kjenner de 2 ungguttene. Helt uforståelig, alldeles forferdelig, for guttene var jo hjelpsomme, greie, ingen kunne tro det var dem. Jeg har gråten i halsen. Så vondt er det. Det er helt ufattelig at disse 2 guttene har klart å holde munnen hele tiden. For jeg traff disse guttene hver dag, helt inntil litt skjedde. Da ble jeg fullstendig lamslått. Magne Mikkelsen, i nesten 3 år sjef for den siktede 21-åringen. Jeg vil karakterisere han som en veldig grei gutt. Arbeidsom, pliktoppfyllende. Snakket han noe om drapene som hadde vært i Baneheia? Han snakket ikke noe voldsomt, og vi kunne streife innom det når vi sa det om morgenen. Jeg kunne ikke med min villeste fantasi forbinde han med dette. Det er verdt å merke seg det at på det tidspunktet som Viggo Kristiansen ble pågrepet, forelå ingenting av beviser mot han, annet enn at han var bestekompis med Andersen. Shortly after his arrest, Jan Helge Andersen came up with a new version of what happened that fateful evening in Baneheia. The accused wishes to provide a full confession. The accused explains that on the 19th of May 2000, he was meant to train with the Home Guard Youth Division. The accused walked to the car park around 5:45 p.m. He waited there for a while. Then he walked around Svartjørn Pond. While he was there, Viggo Kristiansen appeared on his bicycle. They hadn't planned to meet. Viggo asked if he wanted to go for a walk because the youth division hadn't turned up. The accused agreed to go on a walk with Viggo in Baneheia. He remembers Viggo leaving his bike at the car park. The bike was locked and leaned against the gate.
Viggo also had his mobile phone on him. He's certain of that. The accused and Viggo walked along the west side of Svartjan. After a few hundred meters, they turned left on a track going south. Then they walked down the path towards Lake 3. About 20 to 25 meters before they reached the lake, they took a track leading to the right. They left the main path because they wanted to look at a possible campsite. Then they walked down a rough track to reach the main path by Lake 2. They just arrived there when they spotted the two girls walking towards them. The accused and Viggo stopped. Viggo was the first to stop. Suddenly, Viggo asked if the girls would help them move some kittens. The accused thinks the older girl said that they'd help, but only if they could carry some of the kittens. Viggo started walking back the way they'd come, and the others followed him. They ended up in the undergrowth. Viggo suddenly produced a knife. Viggo now appeared threatening and told the girls to get undressed. "I'll kill you if you don't do what I say." Viggo asked one of the girls to sit down. The accused thinks it might have been the oldest one. He remembers Viggo blindfolding her with an item of clothing. Viggo then took the other girl and walked about 5 or 6 meters away. The accused saw Viggo drop his trousers. The accused, who'd been standing, now sat down. He turned away because he didn't want to see what was happening. When Viggo was finished with the girl, the accused turned around. He saw Viggo move the girl about 3 meters away. Viggo blindfolded her with a jumper so she couldn't see. Viggo then took the older girl to the same place he'd sexually assaulted the younger one. The accused claims he turned his back on them at this point. When he thought Viggo was finished, he turned to face them. Viggo brought the older girl over to the younger girl. He suddenly stabbed the girl in the throat with his knife. Then he stabbed her in the stomach 3 or 4 seconds later. The accused rushed over to Viggo. He pushed Viggo's shoulder hard and asked, "What the hell are you doing?" The argument ended with Viggo telling him to kill the younger girl. The accused refused. Viggo pushed the knife into the accused's stomach. "If you don't kill her, I'll kill both you and the girl." The accused didn't want to take the knife, but a few minutes later, he did. He then pushed the knife into the girl's throat. The accused was asked why he didn't throw the knife away. "I didn't think of that. I wasn't really thinking in that moment." Viggo started to drag the older girl towards some scrub. He asked the accused to carry the younger one over. He wanted to hide the bodies by putting juniper over them. The accused cut off some juniper branches. They gathered all their belongings before leaving the crime scene. They walked up a hill and then down to a dam.
Viggo pushed the plastic bag into a crack in the wall. He pulled it out quickly, so the girls' clothes and caps were left under the wall. Then Viggo crumpled up the bag and put it in his pocket. They agreed that the accused would walk back the way they'd come. But Viggo would walk down the west side of Lake 3 and straight home. They split up. The accused walked back the same way. From Svartjern, he followed the path towards the football pitch. Then he went straight to Viggo's. Viggo was already there. God kveld. Politiet i Kristiansand har altså arrestert og siktet to menn på 19 og 21 år for voldtekt og drap av to jenter i Baneheia i mai. Den ene har erkjent å ha drept jentene. I den første forklaringen til en av den sikta så erkjente han at de har drept jentene. Og det innebærer da også at han har trukket med seg i den forklaringen også den andre sikta personen i saken. Politiet vet enda ikke noe om motivet for dobbeltdrapene, men ransaker nå i kveld boligene til de to mennene. Etter pågripelsen så var jeg jo med å ransake hjemme hos begge. Jeg kan huske at det var det store forskjell mellom de to rommene. Hvor hos Viggo var veldig ryddig og alt var på stell. Mens hjemme hos Andersen var det... Det stikk motsatte. Da ble det jo gjort flere beslag. Sykkelen til Viggo ble jo til og med beslaglagt. De fant voldsfilmer, sexfilmer. Bildet av to siktede i ferd med å bli tydeligere. De likte uniformer, de holdt til i en bunkers i området. Lekeplassen til litt for voksne gutter. Nå ser bildet skummelere ut. Var dette basen for en syk fantasiverden for to unge menn som faktisk virket truende? Nå hørte vi akkurat at den andre av de to siktede nå skal ha begynt å forklare seg. Har han også kommet med en tilståelse? Nei, det siste vi har fått opplyst av kriminalsjef Arne Pedersen, som forlot politihuset her i Kristiansand for under en halvtime siden, er at den andre enda ikke har tilstått. Bak lukkede dører ble de to siktede i dag varetektsfengslet i inntil 8 uker. I flere timer i dag har den 21 år gamle mannen fra bydelen Eg sittet i avhør på politihuset. Noen minutter over klokka 22 var avhørene avsluttet for dagen. 21-åringen holder fremdeles fast ved sin tidligere forklaring. Nei, det er ingen tilståelse eller slikt. Når jeg selv var inne til et avhør med politiet, det var innstillt på at jeg kommer til å fortelle ting sånn det er. Jeg skulle i alle fall ikke være den som dekket over for Viggo. Og jeg skulle svare så ærlig på det som de hadde å spørre om. The witness was asked to describe Viggo's personality. He's very moody. He can go from being happy to angry very quickly. Viggo's always been short-tempered and taken it out on his loved ones. Their father usually bore the brunt. Han hadde jo hatt den udagerende perioden der han var ganske tøff. He's always been hot-headed and quick to anger. The witness remembers when he installed a new ceiling. Viggo threw knives into the ceiling to try to make them stick. He also remembers an incident where he and Viggo argued. Viggo was frustrated and screamed and cursed at him. He suddenly produced a knife and threw it at the witness. He missed. Det er jo ikke tvil om at vi sleit jo veldig i den perioden Viggo var utagerende. Vi visste jo ikke hva det var for noe. Siste året på ungdomsskolen så fikk han jo diagnosen ADHD
Vi fikk jo beskrevet av psykologen at dette ville han sannsynligvis vokse av seg. Så det var jo egentlig trøsta vår. Da jeg ble oppdratt som drapsetterforsker på 1990-tallet i Norge, så var det jo stort sett tilståelsen som var målet med avhør av mistenkte. Og vi lærte da ulike teknikker og triks, manipulative teknikker, for hvordan vi skulle få det mistenkte til å tilstå. Vi kunne spille på at avisene skrev om saken. Hva vil din mor tenke nå? Hvis du tilstår, så vil avisene slutte å skrive. The accused was shown a newspaper article with the headline Family putting on pressure. Viggo Christiansen's family beg him to tell the truth. The accused replied, I am telling the truth, and my conscience is clear. The accused was informed that investigators do not believe him, because Jan Helger has told them about the murders and Viggo's role in them. Ved å anlegge en sånn anklagende stil som det er, så viser altså forskning at da får vi mindre informasjon som regel. Det er en misforstått tenkning om at konfrontasjon er effektivt. Og det er jo det de nye avhørsmetodene på en måte, kjernen i dem er jo at undersøke om vedkommende kan være uskyldig. Lete etter uskyld. Fordi hvis vi ikke finner det, ja, så styrkes jo hypotesen om skyld. The accused was asked if he has sexually abused any other minors. The accused replied that he has never abused anyone. But in an interview on the 22nd of September, Jan Helge Andersen provided police with shocking new information. He told investigators, about 4 years ago, in the summer, Viggo and I played cops and robbers with some children. They were 6 to 10 years old. I saw Viggo with a girl who was sitting on top of a rubbish bin. The girl's trousers and knickers were round her ankles. When Viggo saw me, he started chasing me. He told me not to say a damn word. On the 11th of October, Viggo Christiansen confessed to sexually abusing the girl when he was 15 and 16 years old. Viggo admitted sexually abusing the girl on 5 occasions. Når det gjelder overgrepssiktelsen mot Viggo, mot ho jenta, det er forferdelig ubehagelig at det har skjedd. Det er ikke noe vi har pratet noe om. Jeg har ikke pratet noe med Viggo om det. Han har ikke satt det opp på noe tidspunkt. Vi har ikke pratet om det, mamma og pappa og meg, på noe tidspunkt. Så synes jeg at det er for ubehagelig. Og tenker at det at Viggo innrømmer det, er sånn jeg kjenner Viggo. At han innrømmer det han på en måte blir tatt for. Det snakker om å utvide siktelsen med utrygte omgang mot mindreårige. Kriminalsjefen sier politiet har gjort så mange interessante beslag. En DNA-profil av 21-åringen håper han kan være klar om 1 til 2 uker. Etterforskerne mener 21-åringen da vil gi etter. Vi har jo den situasjonen at den ene medsikta har gitt detaljerte forklaringer om den andre medsikta. I tillegg så har vi en god del andre element i saken også, som gjør at jeg regner med at etter hvert så får vi kanskje også forklaringer fra den andre sikta i saken. Det kalles gjerne det enkelte menneskets biologiske merkelapp. DNA-profilen som politiet mener er like sikkert som et fingeravtrykk. DNA-profil alene har tidligere ikke vært fellende bevis i norske rettssaler, men tiltalte tilstår ofte når det blir forelagt DNA-bevisene.
Fra rapportene fra Rettsmedisinsk institutt så var det påvist i all hovedsak kun DNA fra offrene. Det var veldig, veldig lite mannlig DNA, i og med at man observerte noen sædceller på mikroskopiglass, så måtte man gå ut fra at det måtte finnes mannlig DNA i prøvene. The forensic samples were sent to a laboratory in Spain, along with DNA samples from Viggo Kristiansen and Jan Helge Andersen. Grunnen til at det spanske laboratoriet kom inn da, var fordi de hadde begynt å lage en test for å teste for det mannlige kjønnskromosomet Y. Litt sånn finne nåla i høystakken hvis det er veldig mye av det kvinnelige DNA til stede. Det spanske laboratoriet fikk tilsendt mikroskopiglass og avstryk for disse fire prøvene, og bedt om å analysere de, om man kunne da finne mannlig DNA, og at det var to mistenkte i saken, om man kunne utelukke disse to mistenkte som bidragsytere til DNA-profilene. Det første avhøret av Andersen ble da foretatt av politiavdelingssjef Geir Olaf Hansen 13. september. Geir Hansen har jo en veldig spesiell rolle i Baneheia. Det var han som brøyt alle pålegg fra riksadvokaten om hvordan avhør skal foregå. Han gikk i gang med avhør av Jan Helge med en gang etter at Andersen var innbrakt, i stedet for å vente da på forsvarer Ben Fegran. Og det er han som da både får denne første tilståelsen, og det er også han som bringer Viggo Kristiansens navn på bane. The suspect explained that it was his friend Viggo Kristiansen who killed the older girl. And it was Viggo who sexually abused both girls. I etterkant av det avhøret, faktisk dagen etter, så skrev etterforskeren en egen rapport der han måtte redegjøre for hva han faktisk hadde sagt og gjort under disse uformelle samtalene før forsvareren kom. It outlines the process where Mr. Andersen began to confess. And it started off that he wanted a lawyer. During that period, when Mr. Andersen was waiting for a lawyer, he's being interrogated by the chief superintendent. So I think that's a serious breach. At that point, there should have been no more questioning till the lawyer arrives. But there is, with basically the chief superintendent telling Mr. Andersen that they've got biological evidence. Etterforskeren skriver videre. Han, altså Jan Helge Andersen, ble derfor gjort kjent med at vi, politiet, var sikre på at han var en av gjerningsmennene. Da har politiet veldig effektivt sagt at vi vet det er to. Så skriver han videre at Andersen ble dessuten spurt om han selv kunne være et slags offer i saken. I den forstand at hans beste kamerat, Viggo Kristiansen, kunne ha vært det mest aktive på åstedet. Så her lanserer politiet en teori som gir Jan Helge Andersen en slags mulighet til å nedspille sin egen rolle. Da jeg kom inn på dette evnet, så var det tydelig at Andersen fikk noe å tenke på. Ja. Hva var det han tenkte da? My evaluation of the interviews is really about the manner in which Mr. Andersen's confessions were elicited. It's like the chief superintendent gave Mr. Andersen a golden opportunity to avoid responsibility and blame it on someone else who might not have even been there. Han har blitt ledet inn mot en forklaring, nemlig om
at det var to gjerningsmenn, så bekrefter jo da Jan Helge Andersen det. It is more than asking leading questions. It's actually putting a hypothetical scenario to Mr. Andersen that is to his advantage, and it completely contaminated the case from then onwards. The statements that the police obtained from Mr. Andersen about Mr. Christensen are so flawed that they're completely worthless. Mikkel? Det er det. Skal vi hente sykkelen? Trenger du hjelp, eller? Neida, det går helt greit. Har vi med dundere? Et voldsomt blikkfang med de gule dekkene som var på han. Så ifølge Jan Helge Andersen, så skal Viggo da ha parkert sykkelen ved bommen. Så sier han at de to gikk sammen inn i Baneheia og begikk drap sammen her inne. Og det han da forteller er at Viggo Kristiansen låste fast sykkelen sin ved denne bommen ved Svartkjøl. Han forklarer at de gikk herfra ca. klokka 18.10. Og så sier Jan Helge at drapene var ferdige ca. klokka 8. Da må sykkelen i så fall ha stått her i 2 timer. Den sykkelen ville vært veldig synlig der, det er alle enige om. Så da er det jo tema om, er det noen som har sett den sykkelen ved den bommen? Jeg startet å løpe herfra litt før 6. Og løp oppover i selve bymarka. Jeg kom tilbake hit til Svartkjøn, cirka 10:50. Jeg strakk ut med bommen den aktuelle kvelden. Jeg la ikke merke til noen sykkel. Hvis det hadde stått en sykkel låst til bommen, så hadde jeg sikkert lagt merke til den. For det hendte at vi irriterte seg litt på, altså bommen skal jo kunne åpnes hvis brannvesenet for eksempel må inn her. Men alle de syklene som står parkert langs siden her, dem legger du aldri merke til. Altså, det kunne ha vært en sykkel der, jeg vet ikke. The only witness who saw Viggo Kristiansen in Baneheia on the evening of the murders saw him cycle past the gate around 5:50 p.m. The witness said he'd just parked his car when a boy passed him on a red and yellow mountain bike with shock absorbers. He said only a minute or two later, the boy on the bike came back with another boy. The other boy was walking. Han særlig fokusert på sykkelen til Viggo Kristiansen, som han synes veldig fin. Samtidig så synes han disse to gutta ganske skumle, som tar med seg nøkkelen sin når han på løpetur. Når han kommer tilbake, så står han og tøyer på denne bommen. Han ser jo ingen sykkel. Det gjør heller ikke kameraten hans. The witness was certain he came back to the car park at Svartkjøn at 7:20 p.m. He was asked if he remembered seeing a bike there. The witness said he didn't. He didn't think Viggo's bike was by the gate or in the car park. He thought he would have remembered seeing it if the bike was parked there, because the bike was so unique. 44 people passed the gate between 6 and 8 p.m. 5 of them stretched by the gate after exercising. And 31 people were able to see the gate when they were at Svartkjøn. None of these 75 people noticed a bike by the gate. Jan Helge Andersen was questioned 13 times after his arrest. He kept changing his statement. In 6 interviews, Jan Helge said that he and Viggo walked from the gate, past the crime scene, to look for a campsite. But in the 7th interview,
he said that they made another stop. Before they looked for the campsite, they stopped at a vantage point. From there, they could see the gulls swimming. Dette et godt utsiktspunkt mot brygga. Og så sier han at de var her bare knapt et halvt minutt. Men hvordan stemmer tidsforløpet her? Altså, i Jan Helges forklaring sier han at de gikk fra bommen ca. 18.10, og så har vi nå brukt 10 minutter. Ja, i så fall så klokka 18.20. Og så vet vi at det tar kvarter, 10 minutter, å gå fra Grim til badeplassen. Og vi vet at retten har lagt til grunn at jentene gikk hjemme fra 18.30, sånn som står i dommen. Hvordan kan Jan Helge Andersen og Viggo Kristiansen sitte her og observere jentene på badeplassen ca. Klokken 18.20? Da har jo angivelig ikke jentene gått hjemmefra enda. Jan Helge claimed that they met the girls on the path that leads southwest from the jetty towards Grimm. Denne veien her den veien som venninna til Lena sier at de alltid gikk. Hun hadde aldri vært med på at de gikk en annen vei enn dette her, til og fra Trettesnappet. Det går jo en annen vei på nedsida, men den nære det som heter Syretoppen, som et sted hvor rusmisbrukere pleide å holde til. Og faren for å treffe på noen som man da ikke hadde lyst til å treffe på, var nok litt større. Så venninna til Lena sier at de alltid gikk den veien her. Other parts of Jan Helge Andersens police statements were inconsistent with the evidence. Jan Helge kept forgetting one of the three knife wounds that were inflicted on Lena Slørgedal Paulsen. And he said she was stabbed in the neck, then the stomach just 3 or 4 seconds later. But the medical examiners thought the stomach wound was inflicted after she was dead, or immediately before she died. Jan Helge also didn't explain why the girls were wearing each other's clothes. In his account, only one girl was undressed at a time. Det stemmer ikke med hvordan jentene ble funnet. Så de ble funnet med hverandres klær på, og da vet vi at rekkefølgen på hvordan overgrepene skjedde, det kan ikke stemme. Og hvordan jentene ble skjult stemmer heller ikke med hvordan jentene ble funnet. Jan Helge said they carried Lena Slørgedal Paulsen to the hiding place first, then Stina Sofia Sørstrenen. But when the girls were found, Stina Sofia was underneath. Jan Helge said that Viggo took the girl's carrier bag with him, but the bin in which the bag was thought to be discarded is along the route Jan Helge claimed to have walked home, not Viggo's route. Jan Helge told police he'd written a diary entry on his computer late that night. In it, he described what had happened at the crime scene. Police digital specialists were given a list of key phrases to search for. What the hell are you doing? Viggo asked me to kill the youngest. If you don't kill her, I'll kill you and the girl. The diary entry was never found. There were also examples of the police correcting Jan Helge Andersen when he said something that was inconsistent with the forensic evidence. In his first interview, Jan Helge said that he walked with Viggo and the girls to the crime scene without stopping. But when the police asked how his pubic hair ended up at the crime scene, he changed his story. He now said he stopped to urinate where the bodies would later be hidden, while Viggo walked on with the girls to the crime scene. But this was inconsistent with the forensic evidence. Jan Helge's pubic hair was found where the girls were killed, not where the bodies were hidden. So the police dug deeper. They asked him if he could be mistaken, but he said he was sure. He didn't urinate where the girls were killed. The investigator was also taken aback when Jan Helge said he was certain that it was 7:25 p.m. when he went to Viggo's after the murders. He remembered looking at his watch.
Jan Helge was made aware that this didn't make sense time-wise. He said he might be mistaken. He might have arrived at Viggo's at 8:25 p.m. But when he changed the time, he was faced with another problem. Jan Helge had said he was at Viggo's when Viggo called his friend at 8:19 p.m. Again, Jan Helge said he might be mistaken. Det som kanskje var et av de største sjokkene for meg da jeg kom på innsida av saken og fikk tilgang til saksdokumentene og fikk lese det selv, det var jo hvor stort omfang det av ting i Jan Helge Andersens forklaring som det all mulig grunn til å stille spørsmål ved. Han lyver om svært mange forhold. Likevel så later man som om han svært troverdig. Politiet sa i sin tid at denne gutten har fotografen nærmest fotografisk hukommelse, og alt han sier korrekt. Det ikke sant. De tok han i veldig mange løgner. Jeg snakket med han til sammen 8 ganger. Jan Helge Andersen. 27. oktober, det var første gang. Hovedinntrykket mitt var at det han fortalte var riktig. Jeg følte ikke tvil. Og det gjorde jeg ikke dels fordi at han fortalte sånn som de som forteller en sann historie, altså ting som faktisk har skjedd, så noenlunde nøyaktig. Det kan være detaljer som blir husket feil og sånn. Men i alle store hovedtrekk så fortalte han rett ut av posen hvordan det hadde hendt i detalj. Og hvis jeg spurte noe ekstra, så kunne han svare på det med en gang også. If you look at all the interviews, it is clear that he's not prepared to make any admissions at all until he's caught out and has no alternative but to state something different. And then minimizing his part in those 2 murders and in the sexual assault. When he's presented with the DNA, he admits, but saying he was forced to because Mr. Christensen said he would kill him and the girls if he didn't do the second killing. Jan Helge claimed he'd shoved Viggo's shoulder. And he kind of said, well, I tried to, but it didn't really work and I felt threatened. So he tries as much as he can to blame Mr. Christensen. Her inne i tinghuset i Kristiansand møtte 21-åringen sin mor ved 12-tida i dag. Møtet ble overvåket av 2 polititjenestemenn. Var det noen som Viggo var avhengig av? Så var det Turid. Og de visste politiet at de 2 var veldig avhengige av hverandre. Og med andre ord, de 2 inn kun Turid for å prøve å knekke Viggo psykisk. Møtet med mora tok på 21-åringen da han etterpå måtte gjennom nytt politiavhør. Men din klient står fremdeles fast ved at han ikke har noen ting med drapen å gjøre? Det har ikke skjedd noen endringer i så måte. Han klarer altså ikke å lue for sin mor. Ikke det at han kanskje kan prøve, men Turid ser det på han med i gang. Så han sier jo til sin mor at han vet ikke hva som har skjedd, for han har ikke vært der oppe. Jeg tror bare det gikk noen få dager, så hadde de ordnet et møte, så vi kom ned begge 2. Og da fikk jeg jo mulighet til å prate med han. Og da hadde vi allerede fått beskjed at DNA-en var på vei ifra Spania. Og det var altså så mye tårer og greier at vi helt klart å prate, det er jo et mirakel. Men jeg fikk i hvert fall spørt han, si meg en ting, Viggo, hva er det som skjer? Nå er det komplett DNA på vei ifra Spania. Så kikker han på meg, så sier han, jeg vet ikke, pappa, men jeg har ikke vært der. Da visste jeg at dette har ikke du vært med på. Det var egentlig nok for meg. Når vi var ferdig med besøket, så var det 2 stykker som tog han med seg, og så gikk mot heisen. Og da fikk jeg i hvert fall sagt til han at uansett hva som skjer, Viggo, så ikke
ikke innrøm noe du ikke har vært med på. I arbeid opp mot politiet så etablerte vi en struktur der vi stilte faste spørsmål. Og et av de spørsmålene, har dere DNA som kan knytte Kristiansen til åstedet? Og Arne Pedersen, når jeg ringte han, så svarte han dag etter dag nei. Dagen før pressekonferansen så svarte han ingen kommentar. I dag har vi fått bekreftet at vi har fått sikret biologisk materiale av samme type som Viggo Kristiansen har. Det er det resultatet som vi foreløpig har fått fra Spania. Det innebærer da at Viggo Kristiansen er knyttet til åstedet og handlingene gjennom det materialet som vi har sikret. Når politiet sa de hadde DNA-treff, så ble de jo i Norge oppfattet som at de hadde et sikkert bevis. Dette slukte jo vi rått. Altså, vi ante jo knapt hva DNA var. Politiet i Kristiansand har sikre bevis som også knytter 21-åringen til Baneheia-drapene. Det var jo ingen i Norge som hadde kunnet forestille seg at det politiet fortalte på denne pressekonferansen ikke var sant. Det var funnet et fragment av DNA som hadde ikke større beviskraft enn en blodtypebestemmelse. Kunne tilhøre over halvparten av Norges befolkning. Jeg vurderte resultatene fra det spanske laboratoriet som svake, nærmest ikke bevis. I dag så tester man 25 eller 30 områder. Her er det typet ett område. Det er som lottokupongen. Du har ett tall, og veldig mange kan ha akkurat det samme tallet. Når du skal ha 17, 25 eller 30 områder, eller tall, som skal matche, så ser man jo allerede at etter bare noen få tall, så vil jo sannsynligheten for at andre har det samme synke. Når Arne Pedersen gikk ut i media og sa det at nå var det komplett DNA på Viggo. De kunne like godt ha tatt med seg Viggo ut i heia, så hengte han i første tre. Da var han ferdig. Trenger man en tilståelse for å kunne gå videre med denne saken nå i forhold til etterforskningsbiten deres? Nei, når vi nå har fellende bevis på begge to, i tillegg til den forklaringen vi har, så har vi for så vidt ikke behov for noe mer. Da hadde Arne Pedersen DNA fra Andersen, Andersens tilståelse, Andersens forklaring, og han hadde DNA på Kristiansen som knyttet han både til åsted og handlinger. Hva mer var det å lure på?